Liz Morsen, nu er du vært av Sky om powerwriting eller flowskriving ved Bo Skjoldborg. Hva tek du vittar heim fra Sky nå? Jeg har vært veldig spent på det Sky, ja. Jeg har sett disse bøkene som Bo Skjoldborg skriver, og imsere bøker om et evne. Og jeg halte at i tog arbeid som jeg har skal jeg ofte skrive eller noe, og det er vi først utrolig tungt. Altså, jeg har lyst nekker av bøkene, disse bøkene til Bo Skjoldborg, og er reisende brukt der ganske gjennom tog. Og jeg halte at arbeidsmåtene som han viser kunne gjøre selve skrivingen lettere, og han sier hva det er for skriving man har. Det er nok så spent på at skriving av improvisasjonstekst, begge faglige og voisnallige tekst og eisende formidlende tekst blir lettere og stortligere. Takk for Liz.